Hver dag drepes og lemlestes uskyldige mennesker av miner og klasebomber. Men det finnes en løsning. For hver 20. krone som samles inn, kan Norsk Folkehjelp rydde en kvadratmeter fri for miner og klasebomber. Og nå kan du bidra til å fjerne dem hver gang du panter flasker i Coops butikker. Trykker du på den gule panteknappen på automaten, bidrar du til en mer rettferdig og minefri verden.